Finansministeren lover strammere tider igjen. Nå er det alvor, sier han. Igjen. Skal vi tro på han denne gangen? Ungdomspartiene hadde en klar melding til regjeringspartiene i går. Anledningen var regjeringens arbeid med den nye perspektivmeldingen. Beskjeden var at de ikke er interessert i å bli en generasjon uten pensjon. Og så fulgte du opp med en hevet pekefinger, finansminister Jan Tore Sanner. Du sa at nå er det alvor, heretter kan vi ikke bruke penger som før. Hva er det vi ikke lenger har råd til? Vi er heldigvis i den situasjonen i Norge at budsjettene våre kommer til å vokse også i årene som kommer. Men vi vet at oljeinntektene de kommer etter hvert til å gå ned. Det blir også færre yrkesaktive per pensjonist. Hvis vi går tilbake til da folketrygden kom, så var det 5 yrkesaktive bak hver pensjonist. Mens når ungdomspartilederen i dag blir pensjonister, da vil det bare være 2,5. Så derfor så handler det om at vi må få flere i arbeidsfør alder til faktisk å jobbe. For det er arbeid som skaper velferd, så må vi forberede oss på at vi må stå lenger i jobb for å få samme pensjon, og så må vi effektivisere offentlig sektor. Der har vi allerede satt i verk viktige tiltak. Nye veier for eksempel kutter vi kostnader med 20%, konkurranseutsetting i jernbanesektoren bidrar til milliardbesparelser, og i år så moderniserer vi også Kemner-kontorene, som både gir mer effektiv kamp mot svart arbeid, og vi sparer 370 millioner kroner hvert år. Og så må vi nok også, når vi skal putte hvis vi skal putte nye ting inn i budsjettet, så må vi også være villige til å ta noe ut. For vi kan ikke fortsette med bare å legge nye satsinger oppå de gamle. Vi må prioritere tøffere. Norge blir likere mange andre land. Av den lange lista av ting du sa nå, det eneste jeg egentlig klarte å identifisere som et slags kutt, eller som en endring vi ikke kan tillate oss, det er i så fall å slutte av å gå av med pensjon såpass tidlig som nå. Det er noe av det aller viktigste. Det er arbeid. For vi vet at det er arbeid som bærer velferden vår. Faktisk så utgjør arbeidskraften, den utgjør 80% av nasjonalformuen vår. Vi snakker jo ofte om oljeinntektene, og oljeinntektene betyr mye for pensjon, det betyr mye for budsjettene, men arbeidskraften er faktisk enda viktigere. Så det å sørge for at ungdom fullfører videregående skoler slik at de kommer i jobb, at vi får flere av de som i dag er på deltid til faktisk å jobbe heltid, at folk står lenger i arbeid, det er det som virkelig betyr noe for å sikre velferden, for å sikre pensjonen fremover. Men vi vet også at de store utgiftene, de går til å finansiere velferdsstaten. Du har vært i en regjering, og du sitter i en regjering som har økt kontantstøtten, som har økt barnetrygden, og ikke vært interessert i det hele tatt å røre for eksempel sykelønner. Er det noe du tenker at nå må dere se nytt på det? Nå er det jo faktisk slik at hele venstresiden har jo snakket om at vi kutter veldig mye i budsjettene, og vi stiller jo blant annet et effektivitetskrav til staten som gjør at vi frigjør 1,7 milliarder hvert år. Det kan finansiere 1300 sykehjemsplasser. Nei, jeg tror ikke sykelønnsordningen er veien, men vi må også se på hvordan vi kan styrke arbeidslinjen fremover, og der har vi tatt et viktig grep i år. For det viste seg at vi hadde en trygdefelle for unge folk som bidro til at de som gikk på arbeidsavklaringspenger under 25 år kunne få mer trygd enn det ungdom kunne få i arbeid. Og da har vi flyttet ressurser ved å redusere noe på ytelsene og heller brukt de pengene til å hjelpe ungdom inn i arbeid fordi at det er arbeid som bærer velferden. Og da gir du meg en anledning til å introdusere en ny deltaker i dette panelet, Hadia Tajik, nestleder og finanspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet. Dette kuttet som Jan Tore Sanner skryter av her, det var noe dere var veldig imot, og jeg lurer på, hvis vi ikke skal gå inn i den debatten, men se på de lange linjene, ville Arbeiderpartiet være i stand til å ta tøffere kutt enn dagens regjering?
Dette handler om å prioritere de store pengene riktig, og det er det vi ser at Høyre-regjeringen ikke har klart. Det føles litt som å ha sett på en vennegjeng ha fest i 7 år, og nå inviterer de alle sammen til å ta oppvasken. Og vi får høre at det blir tøffere tider, men det er jo noe vi har visst ganske lenge. Altså allerede i den forrige perspektivmeldingen som Høyre-regjeringen la fram i 2017, så kom det veldig tydelig fram at hvis man ikke tar grep nå, så blir man nødt til å kutte i budsjettene fremover. Og nå er vi altså der at vi er nødt til å sitte rundt dette bordet og snakke om kutt. Og da mener vi Arbeiderpartiet, altså prioritere de store oppgavene først. For eksempel, det er jo, hvis du først skal kutte, kutt heller i elbilfordelene til de som kjøper luksus-elbiler. Ikke kutt i velferdstjenestene til folk som trenger det. Ikke gjennomfør usosiale kutt som presser folk over på sosialhjelp. Hvis du først skal kutte, kutt i kontantstøtter som bidrar til å holde damer tilbake igjen fra jobb. Får man disse damene ut i jobb, så blir de selvstendige, de får sin egen inntekt, men de skaper også inntekter til landet. Vi må snu hver eneste krone. Og da mener jo i hvert fall vi i Arbeiderpartiet at det er ikke riktig i en sånn tid, der man er nødt til å tenke gjennom hvordan hver eneste krone blir brukt. At Høyre-regjeringen bare fortsetter å gi penger til et bloggnettsted som sprer fremmedfrykt og hat. Altså, de bruker altså ikke pengene på de store oppgavene, men på de små enighetene mellom regjeringspartiene for å holde regjeringspartiene og Fremskrittspartiet sammen. Og da ga du meg et stikkord for den dagen du valgte å løfte pekefingeren, Jan Tore Sanner. Det var omtrent et par timer etter at dere fant 1,5 milliard ekstra å gi til pelsdyrbøndene, i tillegg til det dere egentlig hadde tenkt. Ja, og det har vært en diskusjon over lang tid. Det er klart at når... Men hvordan synes du spareplanene dine går? Ja, nå er det jo forskjell mellom en engangsutgift som det en kompensasjon for nedleggelse av en hel næring innebærer, og det å putte nye ordninger inn i statsbudsjettet som innebærer varige økte utgifter. Men jeg bare får lov til å si det at den utgiften som du kom opp med i går, det var omtrent like mye som det det kostet, som det du skrøyt av på kvelden, at dere har spart inn på ABE-reformen og kuttet i offentlige sektorer. Ja, nå er det jo slik at at det effektiviseringskuttet som vi gir til staten, det er et kutt som gjelder hvert eneste år. I løpet av 10 år så innebærer det 17 milliarder kroner, og det gjør at vi kan prioritere midler til viktige formål, enten det er utdanning, samferdsel eller å satse på barnefamiliene. Men det er klart at når Stortinget har vedtatt å legge ned en næring slik man har gjort i pelsdyrnæringen, så har jeg også forståelse for at du må ha en kompensasjon til de som må gå over i annet arbeid. Og så har det vært en diskusjon om hvor mye som skal gis. Ok, og så til hovedspørsmålet som er, hvor flinke er dere egentlig til å kutte på de rette tingene? Ja, jeg mener at vi gjør en viktig jobb der, og at vi sørger for å prioritere penger til de store, viktige formålene, som er å satse på samferdsel, på utdanning, på forskning, men også å sørge for å løfte de gruppene som faller utenfor. Vi har fått en stor satsing på rus og psykisk helse, og det handler jo også om at mennesker må få hjelp til å komme inn i arbeid. Vi må legge til rette for at flere kan jobbe fremover. Men la meg få legge til at Hadia Tajik, dere vil også bruke disse 1,5 milliardene til pelsdyrbøndene, sånn at det er sagt. Er det noe som tyder på at dere ville vært flinkere til å spare? Vet du hva? Dette handler om rettferdighet. Altså, i dag så har Høyre-regjeringen brukt nesten 1 milliard kroner på skattekutt til bare de 1000 rikeste i landet. Og det betyr at hvis man bare dropper det der, så klarer man å dekke inn det aller meste av den summen som trengs for å gi pelsdyrbøndene rettferdighet. Dette er helt vanlige arbeidende familier som opplever at staten legger ned levebrødet deres og som trenger kompensasjon for det. Da må man prioritere det og ikke skattekutte de rikeste. Ok, Cecilie Langen-Bekker, du er økonomikommentator her i NRK, og jeg har bedt deg være med i Politisk kvarter i dag, fordi at så lenge jeg kan huske, så har finansministeren sagt at nå må vi faktisk begynne å kutte. Nå må vi ikke bruke like mye penger som før. Er det noen grunn til å tro mer på det denne gangen? Jeg vil si tja. Altså, hvis vi skal ta det kortsiktige først, fordi det er ganske mye sånn kortsiktig diskusjon her, så hører man jo ikke så veldig mange konkrete kutt. Og hvis man spør økonomene, da, som er de jeg kanskje snakker mest med, så frykter man jo at denne mindretalsregjeringen, da vil ha enda vanskeligere for å holde budsjettdisciplin. Så spør man dem, så er det stor
stor spenning knyttet til hvordan man skal klare å holde igjen når dere skal legge frem et nytt statsbudsjett til høsten. Det jeg kanskje savner litt grann I denne diskusjonen her, jo kanskje ikke snakke om budsjett som skal legges frem til høsten, og det, de kortsiktige linjene, men de langsiktige linjene. Fordi det kommer jo til å bli færre jobber relatert til oljevirksomheten fremover. Vi må omstille norsk økonomi, og hva slags plan legges for å få til det. Foreløpig så går det bra. Oljeinvesteringene fortsatt kjempehøye. Det holder liv I norsk økonomi. Men hva planen når vi ikke lenger har et høyt nivå? Hvis vi skal ta disse to partiene som representert her, så det ingen her som vil bremse noen oljeinvesteringer. Ja, nå kom to I fingrene opp samtidig her. Men kan nye oljeinvesteringer redde oss? Og gjøre at vi kan bruke like mye? Det jo det som har skjedd hittil. Altså, norsk sokkel jo, slik det ser ut nå, jo uansett over toppen, og vi vil uansett se fallende oljeinntekter fremover, og også fallende oljeinvesteringer. Det som den store ukjente faktoren her, det jo hva skjer med grønn energi, hva skjer med miljø, hvor fort skal vi fase ut olje og gass, og det vil jo avhenge av hvilke partier som får størst oppslutning. Men hva hvis man, hvis man flytter iskanten da, sånn som man tar, noen tar til ordet for, eller starter oljeproduksjon I Lofoten og Vesterålen, som har vært oppe på noen fylkesårsmøter I helga? Ja, det jo ikke sikkert at det å flytte iskanten vil være det som på en måte vipper hele balansen her. Vi må huske at Barentshavet Sørøst ble tildelt I 2016. Hvis du snakker med hvilken som helst finansanalytiker, så sier de at dette har vært en gigantisk skuffelse. Det har vært tomme brønner og veldig lite olje. Så snakker man med folk I bransjen, med analytikerne, så ikke iskanten så viktig lenger som det kanskje var bare for noen år siden. Og at den bransjen kjemper mot å flytte iskanten sørover handler mer om prinsippet enn noe annet, og at man redd for at hvis man da gir etter og går med på det og ikke kjemper mot det, så kan andre områder også forsvinne I det dragsuget. Dette betyr, sånn som jeg forstår det da, Cecilie Langenbecker, at det lite penger å hente på nye oljeinvesteringer også, I hvert fall I de politiske debattene som vi har oppe akkurat nå om dagen. Og da jo spørsmålet, Jan Tore Sanner, hvordan skal du få flere folk I jobb og mer skattepenger inn? Det nettopp det perspektivet som du trekker opp, som gjør at jeg altså nå sier at nå det alvor. For vi har I mange år snakket om at nå blir det flere pensjonister, færre I yrkesaktiv alder, oljeinntektene kommer til å gå ned. Nå vi der, og det derfor vi må trekke opp denne diskusjonen. Så det slik at norsk økonomi har blitt mindre oljeavhengig I den forstand at oljeinvesteringen betyr mindre for totaløkonomien. Og det fordi at man har fått opp andre næringer. Og vi ser jo at I norsk arbeidsmarked så det etterspørsel etter arbeidskraft. Det slik at norske bedrifter, de mangler kompetanse, de mangler arbeidskraft. Bedriftene etterspør flere. Og da det vår jobb å sørge for at vi både gjennom utdanningssystemet, at vi bidrar til at flere ungdom fullfører og består videregående skole. Når vi snakker om de lange perspektivene, 1 av 4 klarer ikke å fullføre videregående skole I løpet av 5 år. Skal vi sørge for at flere unge mennesker kan komme ut I arbeid, ja, så må vi også bidra til at flere fullfører videregående, får et vitnemål, kan studere videre, eller fagbrev. Men hva skal de læres opp til, lurer jeg litt på da, Hadia Tajik. Hvis vi da får flere til å fullføre videregående skole, hvilke jobber det som skal skape fremtiden? Jeg tror vi må ta mer innover oss at lønnsomheten I det som vært den viktigste sektoren vår kommer til å gå ned. Og hvis vi skal klare å kompensere for bortfall av olje- og gassinntektene fremover, så vi nødt til å doble eksporten fra fastlandsindustrien. Jeg vil trekke frem 3 ting som spesielt viktig å gjøre, og som tre ting som regjeringen ikke har prioritert. Det ene at Arbeiderpartiet har foreslått en industrimilliard nettopp for å bygge opp flere industrier. Og den største delen av de pengene ville gått til miljøteknologiordninger, nettopp for å bygge nye industrier som klimavennlige og fremtidsrettet. Og neste. Det andre en industriplan for Nordsjøen, så at man klarer å se systematisk på den kompetansen som vi har I olje- og gassektoren. Det har også regjeringen stemt ned. Det tredje kanskje det aller viktigste for konkurransedyktigheten til norsk økonomi, og det små forskjeller mellom folk. Det regjeringen har gjort I stedet å øke forskjellene. Men det å ha små forskjeller betyr at flere kan delta, flere kan bidra, flere har en inntekt, flere etterspør varer, og det betyr vekst I økonomien. Og nå brukte Hadia Tajik så lang tid, og du får bare snakke om det aller siste, Sanner. Mindre forskjeller, det blir viktig også I de neste
50-årene som du skal tenke på? Ja, det gjør det. Og da er det et feilspor å bare snakke om skattepolitikk. Da handler det faktisk om at ungdom fullfører og består videregående skole, at vi får flere av de som står utenfor arbeidslivet inn i jobb. Det handler om en god integreringspolitikk, for det er arbeid som også bidrar til at folk har en inntekt og at vi reduserer forskjellene i fremtiden. Og jammen er det godt at vi har mange politiske kvarter fremover også, for her er det mange flere ting å diskutere. Hjertelig tusen takk til Jan Tore Sanner og Hadia Tajik. Mitt navn Lilla Søljusvik.